Barnevernet sier at barna skal bo i fosterhjemmet til de er 18 år. Ja vel, er saken bestemt på forhånd, og den skal aldri løses. Hvordan er det til barnas beste å bli holdt nærmest totalt borte ifra sin mamma, familie og alt det nære og kjente de er tilknyttet? Hvordan er det til barns beste å flytte 9 timer vekk ifra sin mamma? Hvordan er det til barns beste å knuse alle bånd med deres egen mor? Hvordan er det til barns beste å kutte alle bånd de har hatt i 7-8 år og flytte til et totalt fremmed sted, bort ifra alle som er glad i dem? Hvordan er det til barnas beste at de blir fratatt den kjærligheten og aldri får oppleve den omsorg som er helt spesiell og unik mellom en mor og barn? En mor som har født dem og elsker dem av hele sitt hjerte. Hvordan er det til barnas beste at mor ikke vet hvor de bor? Hvordan er det til barnas beste at mammaen ikke får lov til å sende postkort og brev til sine barn? Hvordan er det til barnas beste at jeg ikke får lov til å sende mine barn gaver? Hverken til jul, til bursdag eller noen ting. Aldri. Hvordan er det til barnas beste at de ikke får lov til å høre sin mammas stemme i telefonen? Hva kommer dette til å gjøre med barna mine nå, og når de blir større? Hvordan kommer mine barn til å se på samfunnet når de blir store? Dette er spørsmål jeg stiller meg selv. Forskningen forteller oss tydelig hvordan det går med barn som blir tvunget å leve på denne måten. Hvordan er det mulig at barnevernet kan være så kyniske, følelseskalde og maktsyke over en sak? Flytte barna til en helt annen del av landet, vekk ifra alt de kjenner og vet om og de er glad i, for at de selv skal forsøke å unngå å tape ansikt og sak. Det er et spørsmålstegn. Hvorfor frykter barnevernet at jeg vet hvor barna mine bor? Rettens kjennelse er vurdert ut ifra barnevernets egne vitner, skjønn, anbefaling og sakkyndig. Uavhengige vurderinger blir avvist i retten. Retten bygger sin dom videre på den tidligere dommen fra fylkesnemnda. Man har vektlagt uttalelser fra barnevernet i denne saken. Men disse uttalelsene inneholder også for en del feilaktige og dels direkte løgnaktige påstander. Og vitneforklaringer fra en fostermor som har åpenbart økonomiske interesser i saken. Individuell saksbehandling har ikke funnet sted, og de fleste dommer vedrørende barnevernets saker om omsorgsovertagelse er forbausende lik blåkopier av hundrevis av tilsvarende saker, hvor kun navn, adresse og fødselsnummer er byttet ut. Dette er direkte overgrep mot foreldre og barn i Norge. En stor trussel mot et land vi både ønsker og vi oppfatter som en rettsstat, som respekterer menneskerettigheter, som skal sikre alle en rettferdig rettegang. Sannheten er at det ligger mange lik og ødelagte mennesker i veikanten etter barnevernets fremgangsmåter. Mange foreldre har tatt sine liv, eller ødelagt sitt liv som en reaksjon på uretten. Mange barn tar sitt liv. Mange blir varig uføre, uten evne eller vilje til å leve. Barn får alvorlige, varige mentale og psykiske problemer, men kriminell atferd og selvdestruktiv livsstil. Takk. Jeg er aktiv medlem i Philadelphia i Kristiansand, hvor jeg følger den hver torsdag. Jeg er også en god venn av pastoren som driver torsdagskaféen for Philadelphia i regi av Philadelphia der henne. Til slutt vil jeg takke deg for at du har tatt deg tid til å se og høre på meg. Og til slutt stille spørsmål til deg. Hvordan skal foreldre i en såkalt rettsstat som Norge vinne en sak som dette? Og hvordan kan rettferdighet skje? Når både Storting, politikere, Barne- og likestillingsdepartementet tillater barnevernet operere med fullmakter og et selvstendig lukket maktapparat, på måter som gjør at vi som borgere i prinsippet aldri vil kunne vinne en sak mot dem, om de har bestemt seg for å vinne. Faktum at saksbehandlere, sakkyndige og barnevernspsykologer alltid har anledning til å utvise såkalte skjønn, gjør at saksgangen i en nemnd så godt som alltid faller i barnevernets favør, og hvor fakta og bevis hele tiden konsekvent blir underkjent. Det er synd at de offentlige ressurser brukes til å dekke over og kamuflere feil enn til å beskytte barn som virkelig trenger beskyttelse. I tillegg så er det jo også slik
at om en i det hele tatt skulle klare etter flere år å vinne fram for sin rett, og saken ble fordømt i Menneskerettighetskommisjonen i Strasbourg, så har vi gått så mange år at barna med stor sannsynlighet har etablert seg i et annet miljø, og blitt tvangslemmet i en annen familie med nye venner, skole og omgangskrets, at det blir svært vanskelig å stille tilbake den normale familiesituasjonen, uten at dette på nytt blir en stor påkjenning for barna. Det er synd at de ansvarlige politikere er mer opptatt av brudd på menneskerettigheter i andre land enn de brudd som vi i dag ser her i landet. Er det ikke på tide at Norge også tar kritikken for den europeiske menneskerettighetskommisjonen og dommerne fra den europeiske menneskerettighetsdomstolen mot norsk barnevernspraksis og påpeker mangler og brudd på barns og foreldres rettigheter på alvor? Og endrer den nærmest totalitære enemakten barnevernet har i Norge. Hundrevis av mennesker dør, eller får sine liv ødelagt av dagens praksis innen barnevernet. Når skal de ansvarlige endre på dette, og når skal barnevernet sette det biologiske prinsippet i høysetet? Gi familier som trenger det, større bistand i hjemmene, med nødvendig rådgivning, støtte og hjelp. Selv om familier til tider kan ha behov for støtte utenifra gjennom det offentlige, så er kostnadene ved familiesplittelser uansett alt for høye, og konsekvensene for enkelte mennesker, samfunnet og barna fullstendig uakseptable og destruktive. Alle blir tapere i slike saker. Et sitat fra menneskerettighetsadvokat og forkjemper Marius Reikerås, som sier: «Personlig er jeg skremt over at barnevernssaker fortsatt går for lukkede dører i fylkesnemndene. Den stakkars private parten som befinner seg i det lukkede rommet, i sitt livs kamp mot den offentlige overmakt, har ingen andre til å kontrollere hvordan prosessen foregår. I stedet blir det hele et spill om hvem som behersker hersketeknikken best av nemndsmedlemmene og advokatene. Denne ordningen, menneskerettighetsstridig, den er også til tider direkte avgjørende for utfallet av den enkelte sak. Min datter Selina har nå blitt 8 år i januar. Og sønnen Marius ble 9 år i oktober. Snart er de store, og jeg skriver bok og legger ut video, slik at mine barn ganske snart vil se hvordan de har blitt lurt. At de alltid har en mamma som elsker dem og er glad i dem. Ikke en narkoman, mentalt syk eller noe av det som de har blitt forespilt av barnevernet. Barnevernet kommer til å tape ansikt, prestisje og verdighet i denne saken. Og jeg bare håper at mine barn klarer seg så lenge. Så vel i fylkesnemnda som i tingretten så har man helt sett bort ifra at Heidi i dag er meget velfungerende med bolig og arbeid og godt skikket til å ta omsorg for barna. Takk for meg, og følg med på min neste video, der hvor vi kommer til å stille direkte spørsmål til de personene som har vært involvert i saken med navn. Vi utfordrer også andre med tilsvarende utfordringer til å ta kontakt med På veien for folket via Vidar Paulsrud. Takk.